Therese Johaug, du skal være med som instruktør for fjerde gang. Ja. Jeg tror det mange som gleder seg til dette. Gjør du det? Ja, jeg synes det bestandig moro å komme på topprittsveka i Aure og konkurrere, men ikke minst å være med på skiskolen. Og å være et forbilde for alle de barn og unge som vokser opp under meg. Jeg har selv vært med på sommerskiskolen på Darsæter når den tiden jeg var ung. Men, og jeg vet hvor mye det betydde for meg å få teknikktips og få trene sammen med både Bente Skari og Bjørn Dæhlie og Thomas Alsgaard og sånne ting. Så jeg ønsker å være et like godt forbilde yes, til de ungene som er nå, som det de var til meg. Så det gleder jeg meg virkelig til. Du er dreven i det her, Therese. Nå har du egentlig svart på alle spørsmål som jeg hadde tenkt å stille deg, men hvis vi spoler kassetten litt tilbake, når begynte du selv å gå på ski? Jeg begynte jo selv å gå på ski fra jeg var lite jente, og har vokst opp til en idrettsengasjert familie, og var med mye på turer og sånn, og jeg var jo veldig allsidig, drev på med turen, drev på med fotball, og ja, skiskyting var jeg med faktisk også på, så jeg håper jo på å veksle den erfaringen jeg hadde da jeg var ungen da, til de ungene som vokste opp i dag, på en måte til å ta vare på allsidigheten, ta vare på leken og gleda i det du holder på med. For det tror jeg er vanvittig viktig, at det ikke blir en spesialisering i alt for tidlig alder, for det gjør til at mange talent blir borte på grunn av at de blir lei. Du nevnte at du selv var med på sommerskiskole. Hva er det du husker best fra den tiden du var deltaker? Det jeg husker best var vel egentlig når vi hadde noen sånne elgjusintervaller, og da vi virkelig fikk pusha oss, og der dom var med på øktene, og du kunne liksom bryne deg på dom, og virkelig se at dom var tje oppe i bakken der også, like godt som at jeg var tje. Så, og likedan det å sitte og høre på et foredrag, sitte og høre på at dom pratet, hva dom gjorde når dom var på min alder, og hvordan de har nådd de målene de har gjort, og bare få høre om opplevelser fra de mesterskapene de har vært med på, fra hvordan langrennslivet fungerte innenfra, så var det en veldig moro å høre på, og veldig rart å tenke på nå at jeg er i en sånn situasjon. Du sier at du var kje, altså det betyr klar da på aurielsk da, ja. Der vi kommer fra. Det høres litt rart ut. Blir du noen gang klar i en motbakke? Ja, jeg blir klar eller ikke, jeg også. Men det er det som måte skal en bli bare langrennsløper, så er en faktisk nødt til å ha de øktene der en syns at en piner seg selv til det ytterste, og at en kjenner at en har mjølkesure langt opp i hersen. Men jeg har hele tiden hatt den innstillingen at smerte er godt, og at det å kjenne blodsmaken i munnen er et veldig godt tegn på at dagen ble bedre. Hva er det deltakerne på sommerskiskolen kan forvente med en økt sammen med deg da? De kan nok forvente at de skal bli pushet seg godt, at de får bryne seg, og at de får kjenne på blodsmaken i munnen. Du har jo sagt litt om det, og vi kjenner jo deg som løper veldig godt, både gjennom toppidrettsveka og på TV, men hvordan er du egentlig som instruktør? Er du streng, eller er du glad, eller er du liksom... Jeg går vel kanskje litt ut av komfortzonen når jeg skal begynne å være en instruktør eller en trener. Det er ikke mye til det jeg har gjort, men jeg kan jo kanskje være litt strikt, så at de skal høre på det jeg sier, at de skal stå rolig, og at de skal lytte, og at de... De får være litt seriøst i det øyeblikket de er med meg. Hva er det ungene kan lære av deg da, på sommerskiskole? Jeg håper jo at jeg kan dele erfaringer jeg hadde fra jeg var ungen og til dit jeg kom i dag. Jeg kan dele erfaring med at en trenger ikke å være noen verdensmester, eller være vinne hovedlandsrenne, eller ungdommens holmokollrenne, eller være best når en er ung da. Jeg var definitivt ikke best på når jeg var yngre, og har hele tiden vært veldig målbevisst og nådde de resultatene jeg ville hatt mer langsiktig fremover da. Så ja, jeg håper på en måte kanskje å dele litt at man må være veldig tålmodig, og man må ta vare på gleden, man må ta vare på leken, og at man har det artig med det man gjør. Hva er det viktigste rådet du kan gi til unge løpere i forhold til trening? Det er det å ta vare på leken i treninga, ta vare på gleden, og ta vare på den inspirasjonen du får
til kompisene rundt, og det å se og lære talk hverandre, det utrolig viktig for at den selv skal bli bedre. Men sånn avslutningsvis I forhold til sommerskiskole, så trener jo du masse varierte treningsformer. Hva du liker aller minst? Det å sykle. Og ro, eller å padle I kajak. Hvorfor det? Padle I kajak, altså jeg skikkelig landkrabbe, oppveksten langt inne I Østerøren, og jeg ikke vant til å sitte ute til noen båt. Så bølger og, nei, det jeg utenfor komfortzonen. Og sykle, det, det kjett, så det gjør det veldig lite da.